Veldig fredag, hæ? Jeg vet altså, de går bare opp i chillesøy, da. Ja, det er det. Men du, jeg har noe sprøsnesk. Nei, det eneste jeg har denne poteten, og denne krydderplanten. Jesus! Er det deg? Ja, det er meg, og jeg skal fikse ditt problem. Jesus! Ja. Du har en potet og en plante opp til bacongull! Selvfølgelig, nå har jeg kontakt om... Sprøstekt baconsvor! Ja. Wow!